La ra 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 Dere vet at jeg har sånn problem med at jeg har sånn fått sånn utslett som klør på kroppen. Sånn, jeg har bestilt en til legetime nå, så får vi håpe at det går bra denne gangen da. Men i hvert fall, jeg hadde fått en sånn kløprikk på nippelen, og så har jeg bare klødd og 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 klødd. Og nå så har jeg rispet opp hele nippelen, ikke sant? Og den bare væsker og setter seg fast i røret. Jeg tror det er cirka 15 år siden jeg lagde den sist, så det er på tide at man irriterer seg litt mer. Det er det som er veldig charmerende med meg, det er jo at det irriterer meg over en del greier, og spesielt mennesker. Ting som mennesker gjør, irriterer meg noen til de grader. Det irriterer meg også at jeg ser ut som Kai Roger på 50, uten sminke, men det får bare være. Jeg har en hel liste her, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22. Ting som irriterer meg. Dette tok meg cirka 10 minutter. Første tingen som irriterer meg ganske mye, det er når mennesker kommer og spør meg på Instagram om jeg kan gi dem en shoutout. Gi meg 20K, skal du få en shoutout. Ting nummer to som irriterer meg er at gamle klassekammerater plutselig finner ut av at oi, den personen her har jo klart seg. Hei, det var lenge siden. Skal vi møtes og ta en kopp kaffe? Nei, sånn helt seriøst, det her har skjedd meg 3 ganger, hvor mennesker som ditchet meg på ungdomsskolen og videregående, nå er ikke jeg sånn der, å, det her sitter jeg og hater deg for, eller at det er en ting som irriterer meg hverdagen, men når det kommer en person som obviously dyttet meg vekk fordi at jeg var for rar, eller hadde for mye ADHD, og så plutselig nå kommer og er liksom voksen, fuck deg! Ha det! Ting med tre er neglefliker, og med det så mener jeg disse hudstumpene som står fra røttene på neglene og ut. Ha! En ting som irriterer meg veldig er mennesker som mener det ikke er verdt å kjempe for en sak, fordi at det nødvendigvis ikke kommer til å gå igjennom allikevel. Det hjelper jo ikke det, så har vissen at du gjør det! Nei, for da kommer vi jo videre i livet. Ja, åh, det er at det er mulig å være så tett i hodet, jeg skjønner ikke. Så det er bare å kutte ned alle veldedighetsorganisasjoner, det er ikke noe vits uansett. Det er ikke noe vits, kommer ikke til å hjelpe. Dyrvelferd trenger ikke det, er ikke noe vits, kommer ikke til å bli noe bedre uansett. Altså, voff, ja. Trenger jeg å si noe mer. Gamle mennesker i kommentarfeltet på Facebook. Jeg vet så jævlig godt at ikke jeg er den eneste som mener det her, for det her er noe man ser overalt. Gamle, irriterende mennesker som for eksempel er i kommentarfelt som VG Dagbladet, som sier sånn, åh, bra nyhet! Åh, Isabel Rad skal jeg gravid? Bra nyhet! Ingen bryr seg! Jo, kanskje mange bryr seg om det. Veldig dårlig eksempel. Ok, men skal vi danse da, for eksempel? Jeg kjenner til alle bortsett fra sånn 2 stykker, og så kommer det gamle Maidri på 69 som bare, åh, ikke sett noen av de her, bra jobba TV2, har du funnet de på gata, eller? Åh, ja, det er bra. Generasjonen din er over, get over it. En ting som irriterte meg så jævlig lenge, det er når mennesker henger seg opp i hva jeg spiser, eller hva hverandre spiser. Som for eksempel Markus, som jeg bor med, er veldig glad i ketchup. Han har ketchup på alt, da mener jeg nesten også tomatsuppe, liksom. Så har folk en tendens til å, æsj, er du som spiser det? Nei, det er ikke det, sånn kjeft. Og ja, jeg er bitter fordi jeg er en ananas for pizza person. Og når jeg sier det så, å fy faen, er så jævlig ekkelt. Å fy faen, det er ingenting med pizza å gjøre. Nei, så ikke spis det du da, er det du som spiser det? Nei, det er jeg. Mister du jobben din? Får du mindre venner? Nei. Så shut the fuck up. Folkene snakker som om det er en sjef som bestemmer for en hel gruppe. Men hva du skal gjøre? Om jeg har ananas på pizza, en faen feil... Hva er det med deg å gjøre, for faen? Ja, be grossed out da. Ikke du som kjenner smaken i halsen din, nei, for faen. En annen ting som irriterer meg vanvittig mye, er når mennesker alltid snur ting over til seg selv. For eksempel så kan jeg si sånn, åh shit, jeg hadde en psykologtime i dag. Åh shit, det var det ass, og fy faen, og i den timen så sa de at det er sånn, og det her, og sånn, og jeg vet, jeg har det så jævlig, og det er, ja, så jeg skjønner jo at det alltid sier... Ja, ikke sant? Ja, sier du det. Og så er det så jævlig vanskelig å bare, å ja, ja, ikke sant? Fordi at, hallo, nå var det min
tur. For faen. Eller hvis man kommer hjem, ikke sant, fra jobb eller skole og bare, åh, jeg har hatt det så slitsomt, så er det normalt å si sånn, ok, hva da? Ikke, for faen. Og det var bare så sinnssykt. Når du står i kassa på Kiwi, og det er en kasse, og det er lang kø, og så kommer den til kasse, og så går de som er bak deg, stedet seg, fjern deg, jeg har stått lenger i kø! Jeg sa faktisk ifra. Den ene gangen, og det var, jeg stod i kassa på Kiwi. Og det var en kassa, og det var lang kø. Ja. Og så står det to personer bak meg, og så ser jeg at det kommer en dame og setter seg i den andre kassa, og så ser jeg at de foran meg ikke går dit. Så snur jeg meg litt sånn, og så er jeg på vei dit, og så går han foran, nei, han bak meg, han går i den kassa, så sier jeg, åja, ja, ok, ja, den er grei, sa jeg sånn. Og hun som står i kassa, hun bare sånn, oi. Altså, ikke til meg, men til han der, fordi at det er regler. Det er uskrevne regler, men det er regler på at du... Du har stått minst i kø, da! Når du har farget bryn og vippe-extensions og tagget bildet ditt med noe make-up. Altså, jeg skjønner, det er jo ikke, du har jo ikke på deg noe sminke, men altså, hvis noen skal argumentere på det der, så... Vekk fra mitt kommentarfelt, helt ærlig. Når jeg obviously er opptatt med å svare på en mail, eller en sms, eller et eller annet på telefonen, og det kommer noen og skal begynne å prate, og så blir jeg sånn... Ser du, jeg er opptatt her! Ole Johannes er veldig flink til det. Hvis jeg sitter på mobilen, så kan han si sånn, Nelly? Han ser at jeg er opptatt. Nelly! Og så blir jeg sånn, hallo! Ser du at jeg er opptatt? Så nå har han sluttet med det. Nå lar han meg bli ferdig, og så er det bra. Når noen spør om å få stille et spørsmål, hva var det som gjorde nå? Jeg er veldig sånn der, hvis jeg lurer på noe, så spør jeg det med en gang. For jeg gidder ikke si sånn, kan jeg spørre deg med spørsmål? Så svarer personen en halvtime senere ja. Da kunne jeg hatt det svaret der jeg da, om en halvtime. I stedet for å vente enda en ny halvtime på å få svaret mitt. Skrikende barn på restaurant, og på fly, og på, ikke sant? Steder hvor du helst vil ha det rolig. Jeg skjønner at du vil liksom ha med deg ungen din ute og spise, men ikke gjør det. Om ungen din er en av de suttrette, vær så dra nå på McDonald's, eller hvor det er bråk, da. Men å sitte liksom på en sushi-restaurant på Solli, liksom. Og så gjør du ikke noe med det, du bare... Ok, det her er et Oslo-problem, men på trikk og på T-bane og på buss er det en regel, og det er at man skal vente på utsiden når bussen kommer, og så skal personene gå av, og når alle personene har gått av som skal gå av, så kan du gå på! Det står til og med en label på fucking T-banen av først av, så på! Først av, så på! Av, på! Gjør folk det? Nei! Eller hvis du skal liksom gå av T-bane, trikk eller buss, og så står folk i en klinge foran. Ja, så fletter det for faen. Mennesker. Når du har venner. Nå er jeg bitter, for det her har jeg opplevd. Men når du har venner som aldri tar kontakt, eller aldri spør hvordan du har det, når de vet at du er en person som sliter litt av og til, og når de legger litt ut om det at perioder er vanskelig og sånn, når de ikke spør deg, hei, hei, hvordan går det? Eller, oi, shit, det her er kjipt. Når ikke de gjør det, og så havner de selv i noen problemer, og så blir de sure og sier at man er fake fordi at man ikke tar kontakt. Lettkrenkte mennesker. Altså når lettkrenkte mennesker sier sånn, åh, shit, det her har jeg laget, hva synes du? Så sier de sånn, åh, kult, men jeg var ikke så, jeg likte ikke helt, for jeg er bottom from my heart. Jeg er clean ærlig når folk spør meg, og det er derfor folk liker å ha meg med på shopping, for det er sånn der, jeg sier rett ut, jeg. Nei, den var ikke fin, eller, ikke sant? For da vet de hva de får når jeg er med dem. Og så blir de sure. Nei, men sånn faen ikke spørsmål. Spør da om du ikke vil ha en helt fuckings ærlig mening. Greit! Folk som legger alt ut på my story. Det er sikkert fint å ta bilder liksom av maten din og sånn, og liksom med personen du er med for eksempel, og skrive sånn, åh, så koselig, jeg gjør det av og til, jeg også. Men å legge ut liksom 10 snaps fra akkurat den middagen, eller 20 snaps av en konsert. Jeg tror ikke jeg har hørt om noen som faktisk ser en hel konsert på Snap. Helt ærlig, har du gjort det? Skriv det i kommentarfeltet, men jeg tror faktisk ingen har gjort det. Med mindre det er sånn der, din favorittartist kommer, ikke sant, og du har ikke mulighet til å dra, da kan jeg forstå at det er litt sånn kult. Men altså, å legge ut liksom 500 minutter av en Sondre Justad-konsert, altså skjønner du? Vinglete møbler.
Det er jo veldig irriterende når du sitter og skal spise, og så sitter du faen meg er jordskjær, eller hva er greia? Det må jo være noe alle irriterer seg over, eller? Uhyggelige mennesker som jobber i butikk har man jo opplevd. Det var en gang jeg var og skulle filme noe greier til influenserne. Var publik, hadde ringt inn på forhånd. Ha, er det greit at man kommer og filmer? Ja, det var greit, sier de andre enden. Og så kom man dit, og så er det en sånn sur drittkjæring som bare men hvem som har spurt jeg om å filme? Hæ? Og så sier sånn, ja nei, shit, det ble ringt inn her i går. Og, nei, ok, hørte dritt om. Nei, hun var sur. Hele tiden. Og så kommer det til at jeg skal bestille mat, og i det liksom legger menyen på sånn, og så ser meg, og jeg bare, nå er jeg ferdig, nå skal jeg hjem, nå drar jeg. Jeg skjønner ikke greia med den jævla stemmen, men ok. Jeg håper hun hadde en dårlig dag, for hvis det er sånn hun er til vanlig, så jævlig synd på de rundt henne. Folk som snakker på kino, eller tygger høyt, eller ler høyt, eller bruker mobilen med full lysstyrke, og bare tror de er det eneste. Altså, jeg skjønner man skal liksom, la folk le liksom, men å le sånn, i 10 minutter, så gøy er det faen ikke. Come on. Mennesker som er påståelige. Altså mennesker som ikke klarer å si unnskyld, eller som klarer å innrømme feil, eller som bare er sånn, ja, nei, men ja, det går fint det for meg, for at jeg bryr meg ikke så mye om det der uansett, så ja, da er det problemet for deg, da. For meg så er det, går det helt fint. Når du vet at ikke det gjør det, ikke sant? Altså, for at ting de skal ha det så bra helt, ja, det er liksom ingen ydmykhet, ingenting. Ingenting! Yes, folkens, det var vel egentlig det jeg hadde. Det gikk jo kjapt, men det var veldig deilig å bare sånn... Da var det gjort. Men jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi dere en tommel opp. Jeg må bare si til dere nå, når jeg først har dere her. Er jeg gravid? Nei, jeg er ikke det. Men jeg skulle veldig gjerne ønske at jeg kunne legge ut videoer mye oftere enn det jeg gjør. Men det som er greia er at for eksempel i dag så er det torsdag. Jeg vil laste opp den videoen her i dag, men jeg vet ikke om jeg får det til, for det kan være at videoen blir demonetized. Og da må jeg vente i 3 dager før videoen blir godkjent, og så kan jeg legge den ut. Sånn som den leser Tinder-bioer for eksempel, den kommer ut nå på mandag, men den skulle ut på fredag. Sånn at... Jeg må, det er liksom derfor det blir litt sånn gap av og til, fordi jeg vet aldri om en video blir godkjent eller ikke når jeg legger den ut på YouTube, så det er veldig vanskelig for meg å planlegge. Men det var bare det jeg ville si, sånn at ikke dere tror jeg er en kjempeelendig YouTuber, og jeg vet at jeg kan sette meg ned og lage 10 videoer som jeg kan planlegge fremover i 10 sånn. Og det kommer jeg til å gjøre når jeg blir mer rutinert, men det kommer. Vi snakkes! Love you! Hva irriterer deg? Skriv det in the comments. Ok.